hva det betyr å være et forbilde. Det, man må alltid i hvert fall prøve å tenke gjennom hvordan man oppfører seg, sånn at ja, man skal være et bra forbilde for en del små fotballspillere. Jeg husker spesielt selv når jeg var kikket på Rosenborg-trening og la merke til at det var noen som kom og snakket, eller noen som sa hei til deg når du var kikket på det. Det har i hvert fall vært viktig for meg, og bare det å bli skjedd, det tror jeg betyr mye for veldig mange, og kan et klapp på skuldra, et smil. Bare føle at noen bryr seg om deg, det tror jeg er viktig. Samfunnsansvar handler om å fokusere på mer enn sin egen suksess. Om å ta seg tid når man egentlig har det travlt.